Ja, den var spesiell, altså. Den var fin. 7-12. Ja, Peter, det var den største galten du noensinne har skytt i. Ja, den var fin, den var stor og fin. Ja. Det bra beta på den der. Pleier å sitte i Norge, ja, men når du går så jævlig fort, så de løper så fort av gårde. Så var det tre stykker, og jeg tenkte, helvete, hadde jeg hatt den der halvautomatiske jævelen til Paul. Ja. Så hadde du sikkert, kunne jeg ta meg sikkert, jeg hadde fått ned to. Ja. Men de var fine. Du ser jo her, du ser. Det er blod på gjæret. Det er blod på gjæret. Så han har hoppet over, opp. Ja, faen, han hoppet over. Ja, der, se her. Helt. Ja, han har hoppet over. Fy faen! Hæ? Ja, men får håpe han er truffet godt nok da, at han går død. Ja, var det første hjorten? Min første hjort, så det var jeg. Gratulerer! Takk, takk! Fy faen til deg! Å, fy faen, det er deilig da. Selv om det ikke var den største, så er jeg helt kongen likevel. Hvor er jeg trapp den da? Jeg trapp den ganske etterklig. Hvis det er der jeg trapp den. Fy da! Men se, faen, se på det blod der sånn, altså! Har du sett? Da snakker jeg bare da. Hæ? En for pass. Den var bra, den. Ja, den var bra. Hvor den kom den da? Kom over veien. Tok den akkurat den bjørken der. Ok. Ja, det ble en gris. Det var bra. Ja. Ja, det var bra skudd. Det var kul. Det var kul. Ja. Ja, det ble gris rett før mørket kom på. Bra til middag. Ja. Dagens fangst på 12 jegere. Jeg synes det er bra. Godt med pølser. Ja, det er godt. Og så er det moro av jakkonge. Ja, det er bra. Første ordentlig storvilt, da. Er det første ordentlig storvilt? Ja. Det er fantastisk. Hvor skjuter jeg? Skjut! Hvorfor skjøter du bare ett skudd? Så det, der var de på veien, der står han. Nå er den helt på andre siden der.